Det en rævelig læra. En rævelig læra. Tja sommen av pinsen, som jeg har tås om her fire, at Jesus tar en døye andalige, og fer i elden, og brøttest her til noe annet. Altså, tar hoksa, jeg vet ikke hvordan tar hoksa, men tar spyrja til, ja, hva ble han til? Hva ble han til? Hvor skulle han bli til noe annet? Han ble gjørt til synd, okkara vegna, til okkara synd ble lagt av han. Og for vi skulle være Guds rettvis i hånda, det vil si, to og han, tan tryggvande, og Jesus bøyd plass. Jesus døy i tundeia, og ble gjørt til synd, til han døy som om han var syndare. Han døy, han ble sagt å være sikker, sagt du. Og av trænen ble han, ja, Galater brev 3:13 han sier, han ble gjort banning for jokken. Tog at skriva stendur bannar for han som har træ i hanker, han hekk her. Men til av krossen, medan han hekk av krossen, så kunne færen ikke hitte etter noen, så døyr han, og han løy deian og i ligamen, ikke andan. Vi andan får han nyer og hjertegjerrerne og vær her trutja nætter, og vittna i fyrir andan som var i fangsle fra Gamla testamentet. Ta dem som boja og etter opprøstene, ta og sett høyla fra Gamla testamentet. Tog jeg det stendur ta Jesus døy i grævene åpna, og mange av dem høyla fra Gamla testamentet sunde seg i Jerusalem. Det var så at de riser opp langt å ta. Tog jeg sier var vunnen. Omkring græver åpnaust. Men i ødelen for ta Jesus røys opp av 3 deg, ta taukan fengaskap vissar. Han tok fengaskap til fenga, det vil si til høyla fra Gamla testamentet som var i fangsle. Det fangsle var faunur Abrahams og hjertegjerrerne. Det boi av et, hvor faun i Abrahams? Til Abraham har vært her som den første. Den første som rett og kjørt trygg, den som akkurat troar feir, tog at Gud rokna i hans trygg til rettvise, og alt det. Men hygg, Jesus tar han døyr, så døyr han ligamlige. Men han ble ikke gjørt til noe annet enn som han var. Han andre personer uttrykk i øyntene. Han god. Så disse pinsa devlaner sier at Jesus ble gjørt til en demon. Ta sitter en føyta reiastrik over øyne kvann som sier til jeg vil alt av det gjøre. Halt det lengt vekk fra meg her, det som etter løyven. Jeg har skrivet det som en av ringast og fastlæren som finnast. Tåsa man så vi tryggvande folk og i ödlun øren møgnjøyden, særlig tar man evangelisko, at det heimamsjønsmenn, og baptister, og ærabalkar, så det så frem, tar det omgått i hørstad her, altså kvært, tar det omgått i, at det aldri blitt lært, åtan Jøgnen Kenneth, Heiken og Teapache her, Heiken-indianerne, tar lær alle det her, Kenneth Copeland, Creflo Dollar, Joyce Meyer, og alt det satans herskalige. At det en annar Jesus, det er ikke Jesus, og at det annar gledebåskaper, det er ikke gledebåskaperen, at det ikke Bibelen er lærer. Og tøy heva hæse falskene og en annan anda. Det har vi falt og i åra voice. Jeg langt omkring film vi Kenneth Heiken og Øtland, har du tøvnene røddene?
hørte han flenna, jeg kom bort fra at jeg tror ikke å si, men jeg har ofri for som mannen, jeg har ringan smakk, og i andan for som mannen, det er alt og jeg tog ikke sette fingeren av hva det var, men det var det akkurat hva det er. Det var en falska gledebåskap. Det predikar en annan Jesus. Det var en annan anda. Og lærer du at her, har du drutja seg liknande inn, så skal du kallas til omvendingar til en forgantai, falslærande klodde. Var det så erst? Jeg har angar respekt. Og jeg får ikke mye av det, at det til. Jeg vet at det til. Sars du at det til at Jesus ble gjort til synd, til nekka juridist, og til at god heldes ut år, tog at skrivas den bannar han som tre hanker, tog ble Jesus, tog kunde Jesus, når god feir av røtten, lett akkurat synd av Jesus. Han bær hana, hun ble lagt av han, tog at han løy en refsing som han hei vært sikker, men han var ikke sikker. Han løy syndare deia, han løy han deia som syndare åtte løya. Men han var ikke sikker, han var usikker. Akkurat synd ble lagt av han ble ikke syndgjør. Han bær henne tog at hun ble lagt av han, og tog at han løy en refsing som han hei vært sikker. Han var ikke sikker. Men tog det juridisk at hun synden, akkurat synd, var lagt av han. Og det også juridisk at Jesu rettvis var tilskrivet okkon. Hemmeligheten til at to og Jesus bodde plass, to Barabbas, og Jesus hekk av til krossen som Barabbas åtti henga av. Barabbas Jack Leiser. Jesus døy av krossen synda frøyer. Og han laget det gjør det til nekka annet enn han som han Han fører nygjort og hjertegjerrene som Jesus. Som andre person, som god. Og han var ikke stakter i helvete. Når han vittnar for anden så var det varvarslo. Men vet jeg at han døy, lika med døy, altså han var døyer, lukka som einhver annar tar han døy, fullstendig døyer. Men anden døy ikke, helt ikke sval. Ta for ur, og for hjertegjerren der, og han vittnar så for anden så var det varvarslo her. Og tar han ruser opp, tar han liklar døyans og helvetes. Stender i oppenberingen i 8. Tog at han gikk under døyan, Hebreabrev i 8:15 tog seg om til. Og Hebreabrev i 8 som holdt, jeg har spurt den på meg nå. Men vet at han gikk under døyan og røys opp, tog han sikra døyan, tog han vunnet til valgte. Sars du? Og han den første fødde av dem deio, og det ut han forstand at han den første fødde som omgant dør atter. Og i Gamla testamentet, ris og avis opp. Elisha røyste omkran opp. Sånner sjona mittuna og andre. Og Jesus røyste folk opp. Men de dør jo atter. Og de ble så røyst opp. De ble så røyst opp av opprøstene måtene. Men Jesus langt risen opp for de omgang til å dodge atter. Tog han den første. Og vi som planta jo i han, vi som trygg var han, vi døpt inn i hans radeia, til å si, vi var langt og nu råkna som deg. Syndaligam og synden langt og avgrøyt, ta vi oi Jesus. Så løsner at ta vi dodja, så skilta vi da, så skilta vi deien lunch, altså deien langt og avgrøyt, og tog kunne vi røysast opp. Til at Jesus døy og røys opp atter,
Til lukka vust fyrir okkuna. Vi tar vi dodja skulle reise opp at tog jeg videre sett inn i han. Halleluja. Hessa falslærende her tid pinsar. Øysni her i Ronavik og Skallafjörnen. Tid som komner under averskan av Kenneth Devilmunni Heiken. Kunne vente for det øynast i øynene av det kun. Tid som har kjett bøker fra Vitan Ronavik kunne skøyne det kom og brenna der. For det der ned til helvetes atler samlar. Her nesten ikke nekka som do til et øynast av fette. Tog at balansen balansen skøyver. Læren fra grunden skøyv. Det bara heiken, og det som og i hans rador, det som avleggare av honom. Det bara dad. Father heiken, dad heiken. At det lukka lengt ute som Jehova vittne. Men det finnes rattlærande pinsar. Arild Edvardsen var øyn. Og Leonard Ravenhill, David Wilkerson og sludjepinsar som slett iver høver ikke gautekkas av lærerne her, og som medan har livt og avskrev Heiken og Heikens lærerne som totalt falska. Nu tog jeg sikkert kvui, og hva er man til vi? Akkurat. Han tar en annan Jesus, og en annan gledebåskaper. Ja, så det en annan ante. Og tog merker man døsne. Man merker vel. Så har vi ikke vi hatt a patcha gjerra, det kunne lengt vekk fra meg, for den øyneste øyne av det kunne. Og det kunne genge ut det kunne sjølvar, og i sand og øsko, og vente og komme til Jesus Krist. Jeg så ikke bare dekkara smøyl og alt det her som dundrande falskt. Jeg ikke på å imponere over alt det her. Altså klovnaskapen, det alt på tidje. Man skal hitte på lærerne. Dette ratt? Det grunnleggende dundrande for kjærst? Så det for kjærst. Da må man bare feisa. Og det det her. Lufsens år og Ronavik dundrande for kjærst månjøyd. Ein dundrande falsk månjøyd. Det har vi falt og i åravus lengt at 93. Jeg død ikke sette finger av det. Men nå var det akkurat hva det Akkurat. Og når jeg har sagt det enda en affær, ikke så vel.